Velkommen til mental trening for endring av livsstilsvaner. For hver gang du gjennomfører denne treningen, vil det bli lettere for deg å fastholde beslutningen du har tatt om å etterleve en sunnere livsstil. Du vil frigjøre energi og motivasjon til å gjøre de endringene du lenge har ønsket, og det vil bli lettere for deg å tenke positivt og møte utfordringene med optimisme og pågangsmot. Du er helt sikkert enig i at vi alle har ansvar for eget liv. Og når vi tar dette ansvaret og fokuserer på det vi selv kan gjøre noe med, åpner det seg mange muligheter for å skape de endringene vi ønsker. En av disse mulighetene er å ta kontroll over tanker og følelser, og rette disse mot det vi ønsker skal skje. Det handler om å sette seg mål og trene systematisk på å tenke positivt. Denne form for mental trening styrker din indre motivasjon og øker sannsynligheten for at du vil nå de målene du har satt deg. Når du lytter til dette treningsprogrammet, tar du ansvar for å tenke positivt og handle deretter. Med regelmessig mental trening vil du bli mer og mer sikker på deg selv og den kraften du har til å nå de målene du har satt deg om å leve sunt. Dine tidligere erfaringer med livsstilsendringer har ingen betydning. Det er hvordan du tenker og hva du gjør nå og fremover som er viktig. Og selv om du etter hvert vil bli behagelig trett og helt avslappet, vil du hele tiden være våken og bevisst, og i stand til å følge min instruksjon. Og etter treningen vil du være opplagt og føle deg optimistisk og glad, når du tenker på hvordan du vil mestre fremtiden. Kjenn at du sitter eller ligger behagelig. Hvis du ikke allerede har lukket øynene, kan du gjøre det nå. Og mens du fortsetter å bli mer og mer avslappet, kan du begynne å legge merke til alle de små musklene i føttene og anklene. Forestill deg at hver eneste lille muskel blir mer og mer avslappet, og at denne avspenningen begynner å bre seg oppover i leggene. Alle musklene i leggene slapper mer og mer av, og du kan synke dypere og dypere. Du føler deg mer og mer rolig og behagelig trett, og videre oppover i lårene. Avspenningen fyller begge lårene, og litt etter litt begynner du å oppleve en følelse av indre ro, en følelse av trygghet. Alle bekymringer blir fjernere og fjernere. Du føler deg rolig og avslappet, og alle musklene i maven og brystet slapper av. Og ryggen. Alle musklene i ryggen slapper av. Oppover hele ryggraden. En etter en. Fra halebenet helt opp til øverst i nakken. Og du blir mer og mer trygg for hvert ord du hører. Dypere og dypere. Du kjenner velbehag og ro. Og avspenningen brer seg til skuldrene og armene. Alle musklene i armene helt ned til hendene og fingrene. Mer og mer avslappet. Og alle musklene i nakken. Og hodebunnen. Og kjevemusklene slapper av.
og tungen slapper av. Alle spenninger i pannen slipper taket. Og alle de små musklene rundt øynene slapper av. Du føler deg mer og mer behagelig trett og avslappet. Og når jeg nå om et øyeblikk vil telle nedover fra 3 til 1, vil du gradvis slappe enda mer av. Og når jeg kommer til 1, vil du nå et enda dypere nivå av avspenning. Da er vi klar. 3, 2, 1. Du er nå enda dypere avslappet. En positiv energi av ro og velvære flyter i hele kroppen. For alt som skjer, det skjer helt av seg selv, og uten anstrengelse fra din side. Du kan bare la deg synke dypere og dypere. Mer og mer avslappet. Og selv om du i tankene kan være opptatt av helt andre ting, så vil underbevisstheten din være lyttende og mottagelig for det som er viktigst for deg akkurat nå. For du kan ha tillit til at underbevisstheten din har en dyp intelligens og klokskap om det som til enhver tid er best for deg. Om et øyeblikk vil jeg be deg forestille deg ulike ting i fantasien. Men det gjør ikke noe om du ikke greier å se for deg alt dette. Du kan stole på at underbevisstheten din tar til seg det som er viktig for deg. Du kan også oppleve at tankene dine blir opptatt av andre ting, slik at min stemme kommer i bakgrunnen. Uansett vil min stemme fortsette å hjelpe deg. Tenk deg nå at du befinner deg i en kinosal. Du er avslappet og rolig, og ser frem til å se filmen som om et øyeblikk vil bli vist på lerretet foran deg. Det er filmen om livet ditt når du har lykkes med å gjennomføre de endringene du ønsker deg. Du kommer til å se at du mestrer situasjoner der du tidligere saboterte deg selv. Du vil se deg selv motstå fristelser, og hvordan livet ditt arter seg når de nye, sunne livsstilsvanene er på plass. Du vil se hvor fornøyd og glad du er fordi du har lykkes med å nå målene dine. Og nå starter filmen. Se deg selv på filmen. Du har lykkes med å endre livsstilen din. Se hvor fornøyd du er, fordi du kan ha på deg akkurat de klærne du ønsker. Se hvor komfortabel du føler deg i de klærne. Og se hvordan du går. Se at du går med stolthet og verdighet. Og se hvordan du spiser. Se at du nå har en helt annen ro over måltidene, og at du tar deg god tid til å nyte maten. Og nå viser filmen situasjoner der du tidligere har sabotert deg selv og gitt etter for fristelsen. Se at du nå er i stand til å beholde kontrollen og stå imot fristelsene.
se den ene situasjonen etter den andre, og hvordan du står fast på din beslutning og har kontrollen. Se hvor besluttsom du er. Se at det er du som bestemmer, og at du greier å beholde roen og fokusere på det som er viktig for deg. Og nå viser filmen situasjoner hvor du er sammen med andre mennesker. Det kan være både privat og på jobben. Se hvor mye tryggere og mer avslappet du er i samværet med andre. Og hør tryggheten i stemmen din. Hør hvor mye lettere det nå er for deg å være naturlig avslappet i din omgang med andre. Og se hvordan andre reagerer positivt på deg når du er deg selv på denne måten. Og nå kan du late som om du kan gå inn i filmen. Du er nå en del av selve filmen. Du har foretatt de nødvendige endringene, og kjenn nå den gode følelsen av å ha lykkes. Kjenn følelsen av å ha kontrollen. Fristelser er ikke lenger et problem for deg, og du er naturlig avslappet med deg selv og andre. Fortsett å leve deg inn i filmen så godt du kan, og kjenn den gode følelsen av å ha kontroll. Det er nemlig slik at når vi tar ansvar for de valgene vi tar, og retter vår oppmerksomhet mot positive mål, kan vi gjennomføre det vi har satt oss fore, uansett. Derfor vil du lykkes med å oppnå ditt mål om å spise sunn mat på en sunn måte. Og du vil føle deg svært tilfreds når du velger å spise sunt, og du vil fortsette å ta kloke valg i forhold til din helse og dine spisevaner. Selv om du får trangen til å spise usunt, kan du bare drikke et glass vann, og dette vil tilfredsstille deg fullstendig. Og du liker den følelsen av kontroll du får gjennom å ta egne valg, og den friheten det gir deg. Og selv om du skulle få tilbakefall og har lyst til å gi opp, så vet du at du kan velge å begynne på igjen. For du vet at du har det som trengs for å lykkes. Og du vet at det er kun du som har ansvaret og friheten til å skape de endringene du ønsker deg. Og det er godt å vite at alle de positive tankene jeg gir deg vil synke dypt inn i underbevisstheten og bli en del av din indre virkelighet. Og fra nå av vil du gradvis og sikkert redusere vekten, og du vil redusere vekten ved å endre spisevanene og mosjonsvanene dine. Og du vil like å spise sunn mat på en slik måte at du vil spise maten mye saktere. Du vil tygge hver munnfull minst dobbelt så lenge som vanlig. Og du vil nyte smaken så mye mer når du spiser sakte, fordi du vil tilfredsstille smaksløkene hurtig og mer fullstendig. Og du vil like å spise sunn mat. Og ved å spise sakte vil du oftere føle deg behagelig mett, selv om det er mat igjen. Med en gang du er mett, vil du stoppe å spise, og la det som er igjen bli liggende. Og dette vil fungere som en påminnelse om
at det er du som til enhver tid bestemmer og har full kontroll over dine spisevaner. Og jeg vil nå igjen telle nedover fra 3 til 1. Og når jeg kommer til 1, vil disse positive tankene forankre seg dypt i underbevisstheten, og du vil synke til et enda dypere nivå av avspenning. Da er vi klar. 3, 2, 1. Og du vil fortsette å ta til deg de nye positive tankene. Og du vil føle deg tilfreds og glad fordi du nå har full kontroll over dine spisevaner. Og du kontrollerer vekten på en naturlig måte ved å spise sunn mat. Du vil aldri igjen føle trang til å spise usunn mat, fordi du liker å ha full kontroll over spisevanene. Dette er ditt valg. Og med tiden vil du begynne å se de vidunderlige fordelene ved de nye spisevanene. Du føler deg i bedre form. Du liker å se at din kropp ser bedre og bedre ut, mens du stadig går ned i vekt, til den vekten som er akkurat passe for deg. Og du fortsetter å mosjonere for å hjelpe prosessen. Og du vil benytte deg av mosjonsaktiviteter du har glede av. Og helsen din blir mer og mer viktig for deg. Og du har det så bra med deg selv. Så tilfreds. Enhver negativ sammenheng med mat er borte. Du beveger deg fremover og føler deg positiv fordi det er du som har kontrollen. Du vil aldri spise bare fordi du er stresset, eller lei deg, eller sint. Fordi du nå vil takle stress og følelser på andre måter. Du vet at du kan drikke vann når du får trangen til å skeie ut. Og du liker å drikke vann, fordi vann renser kroppen din. Og mens du fortsetter å lytte til min stemme, kan du late som om det er du som sier de følgende utsagnene til deg selv. Jeg vet at det er jeg som har ansvar for mitt liv. Jeg liker å ha kontroll over mine spisevaner. Jeg liker smaken av rent, friskt vann. Jeg liker å mosjonere og holde meg i form. Min selvtillit og selvfølelse blir sterkere og sterkere. Jeg følger min beslutning om å leve sunt. Og disse tankene vil synke dypt ned i underbevisstheten og bli en del av din indre virkelighet, og de vil få betydning for hvordan du tenker, føler og handler nå og fremover. Og fordi din sunne livsstil fortsetter å forbedre seg, og du har kontroll over spisevanene, vil du føle en sterk indre tilfredshet. Du tror på deg selv mer og mer. Du tillater ikke lenger at andre holder deg igjen.
Du tar det hele og fulle ansvaret for deg selv. Og du takler alle andre utfordringer mye bedre nå som du har kontroll over spisevanene. Og andre deler av livet vil forbedre seg også, fordi hele nervesystemet og immunforsvaret ditt blir sterkere. Og du vil føle mer balanse i stressituasjoner. Du vil føle en indre styrke, og du vil begynne å tro på at du kan oppnå det du ønsker deg når du fokuserer. Og du fortsetter å være motivert til å leve en sunn livsstil. Om et øyeblikk, men ikke riktig enda, vil jeg telle sakte fra 1 til 10. Og for hvert av tallene vil du bli gradvis mer våken. Når jeg kommer til 8, kan du åpne øynene, og på 10 vil du være helt våken. Du vil da føle deg uthvilt og opplagt, og full av optimisme for fremtiden, fordi du ser frem til å etterleve en sunn livsstil med ro og balanse. To, tre. Du begynner å våkne til. Fire. Fem. Seks. Du får behov for å bevege på kroppen. Syv. Åtte. Du åpner øynene. Ni. Og ti. Du er nå helt våken og klar til å mestre dagen.